alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og vi er her med en taste-test i dag. Vi skal taste-teste fruktstenger, som jeg har kjøpt på Søsteren Grene. De kostet, jeg tror det var 5 kroner stykke, eller 4,14 kostet den, faktisk. Så det var ikke så gærent. Men de hadde da 7 forskjellige smaker, og da med en gang jeg ser sånne ting, så tenker jeg taste-test. Hvis dere ser ting i butikken eller et eller annet som dere synes vi skal smake på, så ta oss og gi oss beskjed, for at vi finner ikke alt der ute, så det finnes sikkert masse vi kan smake på som ikke vi har tenkt på. Send oss en snap eller skriv på Instagram at nå har jeg funnet en ting der du får kjøpt det sånn og sånn. Yes. Mitt mål er å finne en ting som jeg kan filme en taste test med Grim i Bergen. Jeg har lyst til å finne noe som på en måte ikke, jeg har ikke lyst til å smake på sjokolade eller noe sånt, men jeg har lyst til å smake på noe som kanskje kan resultere i litt morsomme grimaser både fra han og meg. Men ja, skal vi begynne da? Vi begynner i hvert fall. Vi begynner med den grønne, for det er yndlingsfargen min. Men jeg liker ikke smaken på dette her, for det er fiken. Ja, men fiken er godt, har jeg oppdaget nå i det siste. I hvert fall, jeg liker fiken syltetøy. Ja, det er et spørsmål. Hvorfor kan de ikke lage det i hvert fall som en litt sånn... Oh my god. Ja, skal du ha hele den, mener du? Nei. Altså, kan de ikke... Vent da. Kan de ikke i hvert fall... Lage det så det ser appetittig ut da. Ja, det er tørka frukt. Det er ikke noe annet. Ja. Hva er det? Frøa? Det er frøa i fiken da. Nei. Ja. Da går vi for blå, for det er yndlingsfargen min, og det er blåbær. Selvfølgelig. Og den er rik på fiber, og det synes jeg er bra. Kunne vi ikke gjemt i sjokolade eller noe? Haha. Den smaker jo kjempegodt. Altså, kjempegodt synes jeg er å overdrive, men den var ikke så ille, det var den ikke. Ok, jeg tar den her, for dette er ananas. Hvis den her er brun, da drar jeg. Ja, men Fred, vi må huske at han er blandet med dadler og sånt for å få den til å bli sånn seig, vet du. Så han er brun. Det er litt som Håvan skulle vært noe lysegul av noe slag igjennom, men... Gi det. Hvorfor skal de blande dadler i alt mulig rart, da? Ja, men det er bindemiddel. Det ser ut som et bindemiddel. Ok, ananas. 1, 2, 3. Den var ikke så gæren. Altså... Nei, jeg synes den var god. Den ble alt for søt for meg. Ja. Jordbær. Jeg likte pakningen på de her. De så litt sånn spennende ut for barn, tenker jeg. Kan vise frem. Så det er sånn smilefjes på tuppen der, og... Det er fordi de ikke har åpnet pakka enda. Ja, nettopp. Men da har kanskje barn fått lyst på den her. Fordi det er sånn fint smilefjes på den, ikke sant? Den lukter godt av det jeg skal ha. 1, 2. Igjen, ikke så gærent. Pia synes ikke han var noe overraskelse. Neste er den oransje. Den er med eple, gullerot og fullkorn. Yum! Den er med chunks. 1, 2, 3. Jeg synes den er god! Jeg synes konsistensen var bedre, i hvert fall den var litt tørrere enn de andre. Dette har vært en stor hit. Da tar vi nøttemix. Den også kommer sikkert til å ha en annen konsistens enn de andre. Men nøtter synes jeg faktisk er veldig godt. Så i hodet mitt er det logisk at denne skulle vært god da. Kjører vi på. Det er mandler dine i hvert fall. Dette er faktisk den beste hittil. Siste er en rosa en, og det er med eple og bringebær.
Og grei, hun. Han smakte bringebærsyltetøy. Det var sånn tygge litt tjukt bringebærsyltetøy. Ok, kanskje ikke det beste vi har smakt noen gang, men ikke det verste heller. Og det ser vi som på som noen... Det er mye som skal til for å slå blekkspruten, den tørka blekkspruten vi tørka på, smakte på. Så nei, det er ikke det verste jeg har spist, men jeg kommer aldri til å spise det igjen. Nei, altså det er nok ikke første valget mitt når jeg går for sånne fruktting. Da tar jeg litt fersk frukt, for å si det sånn. Ja. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere har smakt noen av dem her, så fortell oss hva dere syns i kommentarene under. Hvis dere igjen har forslag til andre ting vi kan smake på, så kom også med forslag om det i kommentarene, så skal vi se hva vi får til. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det! Ha det.